Velkommen. Jeg heter Jorunn Skei og er barne- og ungdomspsykiater og overlege ved BUP-Lian i Trondheim og førsteamanuensis ved IPH. I dag skal vi ha webinaret ADHD. Når er det mer enn bare uoppmerksomhet? Som barne- og ungdomspsykiater har jeg et hovedperspektiv på barn og unge, men det meste av innholdet vil også gjelde for voksne. I dag skal vi gå gjennom ADHD og grad av oppmerksomhet, tilleggsvansker, funksjonssvikt, når skal man henvise til BUP. Og alle bildene jeg bruker er hentet fra Pixels. En kraftig økning i henvisning for utredning av ADHD, og det har vært et stort fokus på ADHD i media. Hvem bør henvise for utredning av ADHD? ADHD-diagnosen er utbredt blant både barn og voksne, og har vært gjenstand for mye diskusjon i media. ADHD er en skjult utfordring som betydelig påvirker individ. Det er viktig å identifisere dette for å sikre riktig og effektiv behandling. Men det er også normalt å være litt uoppmerksom. Så når bør vi mistenke ADHD? Dette webinaret tar sikte på å utvide forståelsen av hvem som kan ha nytte av spesialisthjelp for utredning og behandling av ADHD. Og vi vil utforske ulike grader av oppmerksomhet, faktorer som påvirker oppmerksomheten vår på kort og lang sikt, og andre symptomer som ofte opptrer sammen med lav oppmerksomhet. Vi vil også se på hvordan dette påvirker oss i hverdagen. Media, inkludert sosiale medier, har belyst flere aspekt rundt diagnosen ADHD. Og enkelte innlegg kan forvirre leser og gi et noe feilaktig bilde av diagnostikk av ADHD og hvordan det påvirker et liv. Her er det utklipp fra avisinnlegg som har vært i Adressa den siste tida. Individuelle erfaringer og forståelsesmodeller beskrives også i sosiale medier, for eksempel Instagram og TikTok, og leses av veldig mange. For noen unge kan det være en trøst eller støtte som oppleves viktig, og det blir mer relevant enn opplæringer som gis fra helsevesenet. Enkelthistorier kan fremstille ADHD som en stor ressurs eller superkraft, og det kan være en god motvekt til tidligere og kanskje nåværende også, stigma rundt diagnoser som ADHD. Samtidig så kan en romantisering av diagnoser også bidra til sykeliggjøring av helt normal menneskelig oppførsel, som det å være glømsk, rot med informasjon, ikke få med seg absolutt alle detaljer til enhver tid. Vi skal også være litt oppmerksom på at det kan være smittsomt med et stort fokus på å finne sin diagnose, som er en forklaring på det som ikke er helt perfekt. Media har hatt innlegg om at det er overdiagnostikk og overbehandling av ADHD i Norge, som ikke er i samsvar med prevalenstall i studier. Det har heller vært en underdiagnostikk tidligere, og spesielt av jenter. Det har også vært innlegg om at henvisninger til BUP blir avvist, og at mennesker ikke får den hjelpen de har krav på. Som statsforvalter forklarer i et intervju, så er det tydelige retningslinjer fra Helsedirektoratet og en prioriteringsveileder som følges når henvisninger til spesialisthelsetjenesten vurderes. Og statsforvalter vurderer klagene i henhold til pasient- og brukerrettighetsloven, prioriteringsforskrift og prioriteringsveilederen i psykisk helsevern for å følge med på at sykehusene følger riktig praksis. Så hva er ADHD? Media, inkludert sosiale medier. Nå tror jeg vi må litt lenger ned den manuskriptet til neste slide. Da er litt dobbelt opp her. Jeg skal si litt mer om ADHD, hva det er. Årsaken til at noen har ADHD er sammensatt og påvirkes av flere faktorer, selv om vi har mye kunnskap og det fortsatt ikke er total forståelse. Det er høy grad av arvelighet av ADHD som er godt dokumentert i store kliniske studier, befolkningsstudier, familiestudier, adopsjonsstudier og tvillingsstudier. Det er ikke funnet et enkelt gen eller en genfeil som forklarer alle med ADHD, men flere som øker risiko for ADHD, men også andre psykiske lidelser, altså de samme genene.
Det kan tyde på at det er flere gen som påvirker det komplekse samspillet mellom kommunikasjon, mellom basalganglien, som er i kjernen av hjernen, og frontallappen, som er i tenkehjernen. Det er beskrevet at 70% er forårsaket av arv, og direkte arv fra biologiske foreldre forklarer kanskje 50%, som tyder på at det er en kombinasjon av arv og miljø som utvikler ADHD. Aktuelle miljøfaktorer som forbindes med økt risiko for ADHD inkluderer forhold under svangerskap med røyking, rusbruk og prematuritet. Og så har vi giftstoffer, mangel på næringsstoffer, men det her er av usikker klinisk betydning. Vi vet også at omsorg og sosial støtte påvirker. Det sammensatte bildet kan tyde på at det er en kompleks interaksjon mellom arv og miljø. Tar jeg opp alle. Oppmerksomhet er en kognitiv prosess som innebærer fokus på enkelte aspekt, mens andre aspekt ignoreres. For eksempel, som på bildet her, da, i et portrettbilde kan man se et ansikt helt klart, mens resten av bildet er uklart. Eller at man i en folkemengde hører én stemme, og så er alle de andre mer utydelige. Mer som en bakgrunnssumming. Det kan også være at man har fokus på en tanke eller et minne, og har mindre fokus på andre tanker og det som skjer fysisk rundt seg. Enkelte prosesser krever mindre oppmerksomhet, og enkelte aktiviteter krever at vi har litt oppmerksomhet på flere ting samtidig. Som mennesker så er vi jo ulike på i hvor stor grad vi klarer å dele oppmerksomheten, eller skifte oppmerksomhet. Fra for eksempel å holde på med mobilen til å gjøre noe annet. Automatiserte prosesser som å gå fra bad til kjøkken i eget hus, det krever lite, mens ny læring krever mer. Mange har kanskje opplevd at en ny skole eller en ny jobb er slitsomt den første tida, og da har vi ingen prosesser som er automatisert. Vi vet også at passiv læring, det å sitte bakoverlent og bare lytte til andre, sånn som dere gjør nå, krever mye mer av oppmerksomheten enn aktiv læring. At jeg som foreleser har gitt dere gruppeoppgaver, eller at dere som gruppe har funnet svarene selv, eller praktisk læring. Vi kan kjøre dels på autopilot. Selv om vi har kontinuerlig oppmerksomhet på trafikk, så kan vi ha mindre på blinklys og så videre. Lystbetonte aktiviteter, for eksempel gaming eller en spennende film, er lettere å holde oppmerksomheten på enn en kjedelig fagtekst. Kjedelig. Vi har forskjellige grader av oppmerksomhet. Oppmerksomhetsvansker er som veldig mange andre egenskaper, eller oppmerksomhet da, er som veldig mange andre egenskaper normalfordelt i befolkningen. Det vil si at de fleste er en plass midt på, har passe god oppmerksomhet, og noen gang passe dårlig, mens få har svært god, altså at de er helt oppi her, da, og noen er svært svak. Det gjelder også andre hjernefunksjoner, som motorikk, hvor god man er med ord, språk, tall, rom og retning. Graden av oppmerksomhet, som alle andre hjernefunksjoner, utvikles gjennom livet, så normalforventningene til en som er 15 er mye høyere enn en som er 5. Det er litt forskjell på hvor raskt hjernen utvikles ferdig, og noen mener at hjernen, og i hvert fall oppmerksomheten, kan videreutvikles og trimmes langt inn i voksen alder. For de fleste så utvikles og modnes oppmerksomheten langt inn i 20-årene. Retningslinjer for ADHD i Norge er tilsvarende retningslinjer i Europa og ligger rundt ca. 3% av befolkningen kommer inn under diagnosekriteriene for ADHD, litt avhengig av kjønn og alder. Grunnlaget for dette er at vanskene da er så alvorlige at de påvirker livet i så stor grad at det er behov for hjelpetiltak. Diagnostisering av ADHD er ofte vanskelig, for det finnes ikke en enkel test som kan gi svaret på om en har ADHD eller ikke.
Klinikker bør hele tiden revurdere egen diagnostikk med tanke på under- eller overdiagnostikk. For enkeltindivid så kan det også være at man utvikler seg sånn at man vokser ut av diagnoser med årene. Sånn at den nederste delen her er dem som da kan ha ADHD. Og da kan vi jo tenke at forskjellen på den som kommer rett over, de individene som er rett over og rett under, den er ganske liten. Oppmerksomhet, impulsivitet og hyperaktivitet er egenskaper vi er født med. Vi kan si at vi er født med et utgangspunkt. Vi vet at disse egenskapene påvirkes i noen grad under svangerskap, og at egenskapene formes videre gjennom livet. Vi vet at ytre faktorer som omsorg og nettverk, og indre faktorer som IQ, altså evnene våre, påvirker utviklingen av oppmerksomhet gjennom livet. En normal utvikling fra barn til voksen kan også bedres og forverres i forhold til eget utgangspunkt. Kravene til oppmerksomhet øker naturlig med årene, og skiftet av fokus og aktivitet er normalt fram til mellomtrinnet, så oppmerksomhetssvikt vil være mindre synlig i denne alderen. Fra mellomtrinnet, og spesielt fra ungdomsskolealder, så kreves det mer av oppmerksomheten vår i sosiale relasjoner, skolefaglig og heim. I tillegg blir eldre barn og unge gradvis mer selvstendige, og voksne gradvis mindre delaktige og involverende enn tidligere, og som kan ha kompensert for å ha arrangert sosiale treff eller fulgt opp skolearbeid. Hva er det som påvirker oppmerksomheten vår? Det er mange faktorer som påvirker her og nå. Et barn som er engstelig vil kunne streve med oppmerksomheten, men svikten vil da forekomme i de situasjonene pasienten er engstelig. En struktur på dagen med regelmessig måltid og nok søvn påvirker også vår oppmerksomhet. De fleste har kanskje opplevd at det å være veldig trøtt eller sulten har erfart at da er det vanskelig å holde oppmerksomheten i skoletimer eller når man kjører bil. Det er mange kroppslige tilstander som kan gi oppmerksomhetsvansker, så det er viktig å kartlegge og utelukke eller eventuelt behandle kroppslig tilstand. Nedsatt hørsel og syn, og mer sjeldent epilepsi, og da ofte epilepsi som ikke er så synlig som krampanfall, men mer sånn absensanfall eller bortfallsanfall, kan gi en oppmerksomhetssvikt. Kjemiske stoffer vil også påvirke oppmerksomheten, og studier tyder på at koffein øker evnen til å holde fokus over tid litt. Rusmidler som alkohol og andre sløvende midler vil redusere oppmerksomheten vår. Og kunnskapen vår om kjemiske stoffer gjør at vi kan behandle oppmerksomhetssvikt med sentralstimulerende midler, som er amfetaminlignende, og som i størst grad vil kunne bedre en oppmerksomhetssvikt med det vi vet i dag. Studier viser også at mye bruk av skjerm som dataspill reduserer vedvarende oppmerksomhet, altså oppmerksomhet over tid. Hvor høy grad av skjermaktivitet påvirker en hjerne i utvikling, forskes det en del på, og flere svar vil komme med årene. Hvis man er på skolen i et rom med dårlig luft, en har sovet dårlig, er forkjørt og er bekymret for noen hjem, så er det mange faktorer som til sammen påvirker oppmerksomheten negativt. På samme måte kan oppmerksomhet optimaliseres ved at enkeltindivid får trygge rammer hjem og på skolen, god søvn og god ernæring, som er tiltak helt uten bivirkninger. De fleste barn og ungdom vil ha behov for hjelp med denne reguleringen til omsorgspersonene sine. Og for mange familier så kan det være krevende å endre til mer rammer i hjemmet. Men det er viktig da å huske, som jeg sa, at dette er tiltak uten bivirkninger, og som også kanskje kan være positivt for hele familien. Oppmerksomhet påvirkes av en rekke kognitive faktorer, og enkelte overlapper i stor grad.
kognitive evner, eller IQ, påvirker i stor grad evne til å holde oppmerksomheten, og dem med høyere IQ vil kunne kompensere ved å anstrenge seg eller jobbe hardt for å oppnå det de i utgangspunktet har ferdigheter til. Modning av hodet, på samme måte som kroppslig modning, er individuelt, og det er vist at barn som er født sent på året, og spesielt premature barn født sent på året, diagnostiseres mer hyppig med ADHD, som kan tyde på at faktorer som modning ikke blir nok hensyntatt under utredning. Ann-Kristin Andersen, hun vil holde et webinar om regulering og motivasjon hos unge med ADHD 24. mai, som er en ny webinar i denne rekka. Da. Vi har mange typiske symptomer på oppmerksomhetsvansker. Og det er å ikke få med seg detaljer, gjøre slurvefeil, lett miste fokus, lett bli distrahert, ikke få med seg en hel oppgavetekst, virke å ikke høre etter, får ikke med seg beskjeder, miste saker og ting, streve med oppgaver som oppleves kjedelig eller meningsløs, og glemme litt av avtaler og gjøremål. Og følge ikke instruksjoner, da. Skifte litt mellom ulike aktiviteter og miste litt oversikt. Unngår oppgaver som krever fokus over tid. Og så må vi huske da, at til en viss grad så kan vi alle sammen kjenne oss igjen i det her. Så hvis det skal være inn i ADHD-spektret, altså den 3%, så må det jo det her være i en veldig stor grad, eller en alvorlig grad. Vi vet også at det er normal modning, er individuelt, og at det er ulike referanser i forskjellige aldersgrupper. Kartleggingen av nivået av symptom sammenlignes derfor med normer som er gitt for alder og kjønn. Og vedvarende mønster som er tydelig, som tydelig påvirker funksjon, og symptomer må være til stede før 12 år. I tillegg at det er flere symptomer på flere arenaer. Altså at du har mange av de her forskjellige punktene da, på skolen, hjemme og sosialt. Skal vi se. Og da går vi litt videre på tilleggsvansker i Tourette-syndrom, i gjennomgripende utviklingsforstyrrelse og i tvangslidelse, eller OCD, som mange sier. Tilleggsvansker er regelen heller enn unntaket blant neuroutviklingsforstyrrelser. Og vi ser et stort overlapp mellom symptomer fra ADHD og dem jeg nevner her. Som eksempel så er det vist at blant annet dem med Tourette-syndrom har en stor andel med, som også har ADHD, da, som tilfredsstiller kriteriene for ADHD, i tillegg til Tourette-syndrom. Og så har jeg en kasuistikk som skal prøve å demonstrere hvordan det her blir når det blir veldig sammensatt. Per, han er 14 år, og han går i 9. klasse. Per, han har noen digitale venner som han gamer med, men han har ingen venner på skolen. Per har tidligere vært skoleflink, og han har fremstått som en smart gutt, men han har siden overgangen til ungdomsskolen kjent lite motivasjon og interesse for skolen, og prestasjonene har blitt svakere. Per bruker lang tid når han jobber, altså med hjernen, og unnviker straks han møter motstand. Selv med tett oppfølging fra voksne, så har han en kapasitet til å jobbe oppmerksomt i bare 15-20 minutter. Han får ikke med seg informasjon som kommer fra andre og mister lett tråden. Men de rundt han, de mistenker han som enkel. Når Per spiller favorittspillet sitt, så opplever han at han mestrer vanskelige oppgaver, og at spillet driver han framover. Læreren sier at Per strever med det sosiale. Han henger ikke med, spesielt når det er mange ungdommer sammen og mye prat. Han tyr som regel til mobil i friminuttene og spiller mye i timene på PC-en sin. Han deltar på konkrete oppgaver i gruppearbeid, men oppgaver som er mer abstrakt gjennomfører han ikke. Læreren tror han egentlig forstår mye, for eksempel i matte, men han gir så litt opp når han møter litt faglig motstand. P
Per han har mye fravær og forlater ofte skolen på annerledesdager, turdager osv. Eller hvis det er mye gruppeoppgaver eller støy i klasserommet. Hjem til Per så er det store konflikter hvis Per ikke får gjøre som han vil, eller at Per ikke er godt nok forberedt på aktiviteter. Hvis Per får gjøre det han vil, så skjer det da veldig lite. Han gamer, glemmer tida, og det blir hverken døgnrytme, matinntak eller ivaretagelse av personlig hygiene. Per fungerte greit i barnehagen og på barneskolen, og deltok i aktiviteter som var organisert av voksne. Han deltok også på barnebursdager i klassen, men han hadde ingen faste venner. Det var foreldre og andre voksne som styrte samvær med andre barn, og foreldre hjalp han med lekser gjennom hele barneskolen. Foreldre opplever at Per fungerer mye bedre når voksne organiserer for han. Dagene har rutine, innhold og forventninger. Så i tillegg til ADHD, så prøver jeg her å få fram at Per da har store organiseringsvansker og symptomer på gjennomgripende utviklingsforstyrrelse, med at han har mye rigiditet og strever med å forstå sosiale sammenhenger. Vi har også tilleggsvansker som er typisk for alle nevropsykiatriske lidelser. Vi har motoriske vansker og språkvansker, søvnvansker og organiseringsvansker. Det å være sensitiv og ha emosjonelle reguleringsvansker. De her flyter over i hverandre og er veldig til stede da, med alle med ADHD, Tourette, autismespekterlidelser, eller gjennomgripende utviklingsforstyrrelse, da, og tvangslidelser. Og så med tida så er det mange som utvikler atferdsvansker, angst, depresjon, lav selvtillit og rusbruk. Så en veldig kjapp kasuistikk om Anne, som også er 14 år og går i 9. klasse. Anne, hun strever med skolen og har gjort det alltid, men hun har sittet i ro på plassen sin. Så lærerne har ikke skjønt at Anne sitter der og ikke får med seg ting, ikke klarer å komme i gang og blir lett forstyrret til alt som foregår i klasserommet. Lærere og andre har tenkt at Anne forstår mindre hva hun egentlig gjør. I tillegg så har Anne hele tiden strevd med å regulere humøret sitt. Hun blir veldig raskt redd og sint og har store utbrudd. Og jevnaldrende har trukket seg vekk fra Anne. Den senere tida så har hun hatt mye selvskading og hatt trusler om å ta livet sitt, som skremmer de jevnaldrende barna eller ungdommene. Anne har begynt har alltid også strevet med søvn, og for å hjelpe til med søvnvanskene sine, så har hun drukket en del alkohol, og i den gjengen hun har fått innpass i, så har Anne vært introdusert for både hasjrøyking og en del alkoholbruk. De får også stjele en del eksklusive ting som de filmer og deler i denne vennegjengen. Det jeg prøver å demonstrere her er at Anne med en grunnleggende ADHD-problematikk i tillegg har store emosjonelle reguleringsvansker, at hun har utviklet atferdsvansker, lav selvtillit og rusbruk. Diagnoser er kategorisk. Vi kan vente litt med den. Det betyr at mange ikke passer inn i en diagnoseboks, altså at de blir for firkantet. Forskning og klinikk tyder på at symptomer fra diagnosene ADHD, TICS, gjennomgripende utviklingsforstyrrelser og søvnvansker, for å nevne noen, ofte er til stede samtidig og i varierende grad. Og at symptombildet endrer seg med både alder og utvikling.
Vi vet også at de med ADHD har flere kroppslige sykdommer, som blant annet epilepsi, smerter, fedme. Og når graden av vansker øker, så øker samtidig sannsynligheten for antall tilleggsvansker, og symptombildet blir mer komplekst. De med sammensatte vansker har også ofte større vansker med skole, jobb, familie og sosiale relasjoner, og vil ha et større hjelpebehov enn de med mindre grad av vansker. Samtidig så vil jeg nå minne om at alle andre egenskaper som alle mennesker innehar, og om en har ADHD, så at man i tillegg kan være sterk i språk, matte, sport, musikk, er en god venn eller har et godt lag med dyr, så påvirker det også helhetsbildet av et menneske. Og det er ingen som er en diagnose. Det anbefales at utredninger også inkluderer en kartlegging av ressurser, og at både utfordringer og ressurser vektlegges i videre behandling. Så kommer vi litt inn på det her med hvordan oppmerksomhetssvikt påvirker funksjon. Det å være en underyter, det er å prestere lavere enn det man har forutsetninger for å klare. Altså at den er smartere enn den klarer å vise. En oppmerksomhetssvikt på skolen påvirker evnen til å få med seg undervisning, få til å jobbe med lekser, bli forstyrret og avledet i et vanlig klasserom, og at den ikke får med seg innholdet i oppgaver og har masse slurvefeil. Noen bruker ekstra tid eller bruker veldig mye krefter på å lære, gir lett opp og kan mistolkes som lat, unnasluntrende, lite engasjert og mindre smart da, enn den man egentlig er. Oppmerksomhetssvikt er en usynlig vanske og viser seg ikke utenpå i motsetning til sterk uro. Og vansker som ikke ses og forstås og anerkjennes, de gir for manglende mestring og lav selvfølelse. Og så i forhold til den sosiale arenaen. Oppmerksomhetssvikt i sosiale situasjoner fører til at barnet, ungdommen eller voksne da, ikke får med seg verbale og nonverbale signaler, spesielt i større grupper. Et barn forklarte en gang at det var akkurat som at hjernen hans manglet filter, at alt som foregikk rundt av lyd og bevegelse ble oppfattet i like stor grad. Han sa også at han opplevde at det sto på 10 radiokanaler samtidig, og at han hørte alle 10 like godt, men han fikk ikke med seg innholdet av noen av dem. Hvis det ikke foreligger symptomer fra autismespektret, er sosial forståelse, det å være gjensidig, empatisk og ha en sosial interesse, i utgangspunktet god. Men oppmerksomhetssvikten fører til at man ikke fanger opp nonverbale signaler, som blikk, i tillegg til det som blir sagt. Og dermed så fremstår man ikke som at man forstår. Sosiale krav og krav til kommunikasjon øker med alderen og blir mer synlig fra ned 11 og oppover. Før mellomtrinnet og ungdomstrinnet er treff, som jeg sa, da, ofte arrangert av foreldre, og det er mindre krav til samhandling og mer vanlig med parallell leik. Sosial funksjonssvikt kommer derfor typisk med økende alder ved oppmerksomhetssvikt. Og hyperaktivitet og impulsivitet, det skaper jo typisk mer uro og konflikt også i ung alder. Derfor er vanskene ofte mer synlige, ikke bare i skolen, men også sosialt, enn hvis du bare har en oppmerksomhetssvikt. Når barn og unge i utgangspunktet har en normal sosial forståelse, så vil det være et ønske og behov for sosiale relasjoner. Manglende sosiale relasjoner vil for mange oppleves som ufrivillig utenforskap og kan være veldig sårt for den unge, men også for den unges foreldre. Et stort ønske om å tilhøre en sosial gruppe, men opplevd utenforskap, kan kanskje forklare hvorfor flere med ADHD utforsker miljø med uheldig atferd eller med andre som påvirker negativt, sånn som med Anne. Uheldig atferd inkluderer rusbruk, stjeling, opposisjonell atferd, det kan være uheldig seksuell atferd, ustabile vennerelasjoner, og så videre.
Hjemme, det er for mange den tryggeste basen og plassen man senker skuldrene og ikke tar seg sammen. Hvis man har skjerpet seg voldsomt for å kompensere for en oppmerksomhetssvikt gjennom dagen, så blir man sliten og har kanskje lite overskudd på ettermiddag og kveld. Forventninger til foreldre kan være høyere enn kapasiteten til barnet og ungdommen, og det kan danne grunnlaget for en del konflikt. Foreldre opplever at barnet ikke får med seg beskjeder, at det faller ut, er sløv, lat og fremstår sliten. Flere foreldre snakker om at barnet alltid velger minste motstandsvei, bruker lang tid, ikke får med seg det det skal, og at de som foreldre må være så fryktelig på. Spesielt de unge kan streve med å se seg selv og egen rolle, og opplever ofte at det er foreldre som er urimelig masete og streng. Så når er det da du skal tenke henvisning til BUP-klinikk? Da må symptomer være til stede på flere arenaer fra barnehagealder. Og det er jo da her i dette tilfellet oppmerksomhetssvikt, at det er over tid. Retningslinjer fra Helsedirektoratet har forslag til systematisk kartlegging av ADHD-symptomer, og det anbefales kartlegging fra flere informanter, for eksempel lærer, foreldre, barn eller ungdommen eller den voksne selv. Og til og med barnehagen kan være aktuelt. Og vanskene skal være av et sånn omfang at det skaper funksjonssvikt, og andre årsaker kan ikke forklare symptomene bedre. Kravene i prioriteringsveilederen sier at pasientens tilstand skal være alvorlig, og at man skal ha betydelige funksjonsproblemer på skole, arbeid og i hjemmet for å bli prioritert. Og følgende bør henvises for prioritert utredning og behandling hvis man har mistanke om ADHD og i tillegg atferdsforstyrrelse som er karakterisert ved gjentatte og vedvarende mønster av dyssosial, altså mer slem, aggressiv og trassig atferd, at symptombelastningen er veldig stor, eller at det er annen tilleggsproblematikk eller komorbiditet. Og at symptomene da kan være forårsaket av noen somatiske forhold, så det er viktig å få henvist og undersøkt og kartlagt det. Og så har jeg lagt det lenka her med, til Helsedirektoratet, og den prioriteringsveilederen. Så det er offentlige dokument. Det er litt dårlig batteri på den her. Der. Hva kartlegges så av førstelinjetjenesten? Det står jo også da i retningslinjene. Somatisk anamnese og status, forhold rundt svangerskap og fødsel, utviklingsmessige milepæler, altså når du starter å krype og gå og så videre, familiehistorie med vekt på vansker som er vanlige ved neuroutviklingsforstyrrelser, for eksempel om det har vært skolevansker eller språkvansker eller impulsivitet, for å nevne noen. Samtidig tilstander og detaljert beskrivelse av funksjon i ulike arenaer. I tillegg psykosociale belastninger, og så skal han ha et særlig fokus på somatiske forhold som kan bidra til eller forklare symptomene. Det kan være bivirkning at legemiddel er næringsmessig tilstand, og mange flere da. Grupper med økt forekomst av ADHD er hvis man kjenner til at det er et barn som har gjennom livet strevd med søvnvansker, motoriske vansker, emosjonell dysregulering som Anne, eller andre ting. Men man kan ha emosjonell dysregulering uten å ha ADHD, så det er ADHD-symptomene i tillegg til. Bare fortsett med den. Det er mye somatisk som også må kartlegges fra
fastlege. I tillegg da en generell somatisk undersøkelse som inngår uavhengig av om fastlege henviser. Det må være i forhold til motorikk, må ta med søvn, allergi og så videre. Det anbefales også i retningslinje å prøve ut tiltak lokalt, som tilrettelegging i skole og barnehage, rådgivning og veiledning av foreldre før henvisning, hvis det ikke er gjort tidligere. Og dette er spesielt viktig til dem som ikke har begynt på skolen enda. Og så er det vansker som er stor, så bør ikke gå mer enn 3 måneder før en evaluere effekten av de tiltakene som er satt inn, og henvise med en beskrivelse av det som er gjort. Folk flest, de klarer å holde oppmerksomheten i sånn cirka så lang tid som vi har brukt nå, så da velger jeg å avslutte her, og takker dere for oppmerksomheten.